en luftdessert herfra, liksom. Å, helvete faen. Jeg heter Leon. Jeg liker å spille videospill på fritida mi. Velkommen til lukke 4 i UKs julekalender. Prøver du å drepe meg? Jeg var her forrige gang. Herregud, tunga med svir bare at jeg puster. Hvilken kjent brusprodusent har stor suksess med julereklamer? Coca-Cola. Hva heter reality-programmet hvor en gjeng nisser konkurrerer om å bli den siste nissen på loven? Fuck, jeg vet ikke. Å nei, ikke drep meg, please, ja, familie. På hvilken dato får barna julegaver i England? 25. Hvor mange hjemme-alene-filmer finnes det? 3? Er det ikke 3? Er det 5? Hvilken farge er det på nyhetsstjernene på torget i år? Hvit? Jeg spiser nettopp middag. Jeg angrer virkelig. Hyggelig jul. Jeg håper dere ikke må spise skjellet i år. Åh, helvete. Stopp meg.